med å redusere bruken av fossile brennstoff og øke andelen av fornybar kraft. Mitt navn er Aksel Kvernland. Jeg er daglig leder i Kvernland Energi. Kvernland Energi er et teknologiselskap som utvikler løsninger for produksjon av fornybar energi. Bakgrunnen for å starte dette selskapet var jo at vi hadde behov for strøm på hytter på Sørlandet. Og startet med solceller der, og syntes dette var egentlig gøy å holde på med. Og så har vi av ren teknologiinteresse videreutviklet det, meg og min sønn. Så vi har jo utviklet treffende teknologi som har truffet i markedet. Det som er med solkraft er at akkurat i det øyeblikket du trenger den, så er det ikke sikkert du har bruk for den og omvendt. Derfor trenger du også både lagring og du trenger styringssystemer inn i dette. Det gjør jo at vi har tuftet vår produktportefølje på solproduksjon, lagring og styring. Du får optimalisert den i forhold til hvordan kundene til slutt skal bruke energien. Som gir også våre kunder en fordel i forhold til sin sustainability. Dette med bærekraft er en del av produktet vårt, ja. Fremtiden vil være fornybar. Mange tror jo at fornybar energi og solkraft vil være den billigste tilgjengelige energien i verden. Og derfor vil dette også akselerere fremover. I dag omsetter vi vel 135 millioner. Vi kommer sannsynligvis til å doble omsetningen nå vel siden neste år. Vi har en visjon om å nå en milliard i omsetning i 26. Så ligger på 5 år til da, så er vi altså et par milliarder. Definitivt, hvis ikke større. Det som gjør meg mest stolt er at vi faktisk har utviklet dette selv. Vi har utviklet det, teknologien, vi har gjort det uten funding, og vi har bygd det stein på stein. Ja, det er klart vi blir stolt av det.